Petter Willmann, du står her sammen med Rebecca, og du tror sikkert vi skal intervjue deg om sjansene I dag, men vi skal gi deg en plakat som månens hester for DNT. Ja, visste du om det? Nei, det gjorde ikke. Takk for det. Gratulerer så mye. Vi har jo hørt at du har vært fryktelig aktiv I sporten både på løpshester og oppdrett. Ja, vi har vært det, og det har gått mange år nå. Så jeg begynte jo på Leangen da, tidlig da. Et søskenbarn og en onkel, Jan Willmann og Johan Willmann. Og der var jeg mye. Og siden så har jeg vært trav. Mange hester da. Mange hester på veien da. Så entusiasmen på avl og på trav har vært ganske stor da. Han. Og så du bak remoppdrettet. Fortell litt om det. Nei, det var... Det Rebecca... Og det den tredje Rebecca vi har nå. Og den første kommer ikke høy. Den tror jeg var under Real. Hun kom fra Fosen. Det der får de nå, når jeg sier et navn, så får de nå analysere det og prøve å finne bakgrunnen, ikke sant? Og så har vi Rebecca under Almelin da. Og så den tredje Rebecca. Og hun under Oddnesmai, som jeg hadde da. Og så det... Og så avla faren til Rebecca, han Remelden. Så det noen hester vi har ført med oppover da. Og fått det noe til det. Og Rebecca, hun I sin livsform. Har hun gjort en del seier på henne I det siste? Ja, hun seks år da. Så hun nå I den fasen at hun begynner å bli flink. Hun litt urolig og kynnøy da, når hun reiser med bil og sånt, hun snill. Så det går han holdt på med også. Den vil ikke like hans. Hvordan bragd det for deg å bli månens hesteier av alle hesteierne som nå? Så det du, Petter, som ble årets hesteier? Ja da. Eller månens hesteier, må vi si. Nå, topp. Nei, når du holder på med her så lenge siden, det trivelig å få en utmerkelse da. Det det. Så det går noe med tiden da, å forstå hva den får til. Men han må være litt entusiast og holde på med det, ja. Det likast med både avbøl og trav. Er det like artig noe som før? Ja. Men han begynner å bli opp I året da. Jeg født I 1942 da. Fjerde I femte. 1942, så det begynner å dra på med året, men det gjør det noe til alle sammen. Og du har ikke vært til å bli månedshester. Gratulerer så mye. Ja, takk for det.